Vi I biologiredaksjonen gleder oss til å vise frem alt nytt og spennende innhold til den nye læreplanen I biologi 1. I arbeidet med den nye læreplanen så har vi hatt spesielt fokus på praktiske og utforskende aktiviteter, og ønsker med det å stimulere til nysgjerrighet på flere nivå. Naturvitenskapelige arbeidsmåter handler blant annet om å samle inn, bearbeide og tolke data, og arbeid med modeller inngår I mange aktiviteter. Blant annet ved å teste ut ulike bærekraftmodeller ved å endre forutsetningene. Eller å søke I en artsdatabase som du bygger selv. I systematikk blir elevene kjent med klassifisering gjennom å bygge egne slektskapstrær for gjenstander fra dagliglivet. Til feltarbeid har vi utviklet mange nye ressurser til nye miljøer, som skog, myr, innsjø og urbane områder. Et av de nye emnene feltarbeid om vinteren, med konkrete forslag til aktiviteter. Med et rikt utvalg av forsøk og feltarbeid, så tror vi det enklere å sette teorien inn I en meningsfull sammenheng. I det nye emnet, naturens egenverdi, der vil både filmer, podcast og oppgaver gi rom for ettertanke, men også provosere til debatt. Debatter I rollespill kan være en fin metode for å få fram ulike syn om aktuelle saker som ulveforvaltning og konflikter rundt vindkraftutbygging. Og dokumentarfilmer som Spaceship Earth og The Biggest Little Farm fine utgangspunkt for refleksjon om økologi og biologisk mangfold. I cellebiologi har vi laget mange filmer, blant annet Mikrokosmos sett gjennom mikroskopet. Som I alle andre emner det mange forsøk og aktiviteter som leder til utforskning I cellebiologi. I det samfunnsaktuelle temaet smittespredning finner du blant annet aktiviteter som å spore smittekjeden og et pandemispill. Der får du I oppdrag å identifisere smitten og stoppe spredningen gjennom flere runder til du forhåpentligvis har vunnet over pandemien. Følg oss gjerne på vår Facebook-side. Der får du så nye smakebiter som blir lagt ut fortløpende.